Det er vanlig å anta at rundt 20 000 mennesker lever med sykdommen ME i Norge. På verdensbasis lever titalls millioner med sykdommen, som også kalles CFS. Det er over 50 år siden WHO klassifiserte sykdommen som en nevrologisk sykdom. Men på tross av at psykologiske årsaker skal utelukkes ved en ME-diagnose, fortsetter flere å fokusere på nettopp dette. ME/CFS is a biological illness, not a psychological disorder. These patients may have a variety of abnormalities that affect multiple systems, such as immune and neuroendocrine systems, cellular metabolism, autonomic system regulating blood pressure and heart rate. En av de største utfordringene er at ME i mangel på bedre viten har blitt et feilaktig samlebegrep for en rekke ulike lidelser og tilstander. Mange tror feilaktig at ME er det samme som utmattelse, men utmattelse er et symptom med en rekke lidelser. Det blir det samme som å si at alle som hoster har kols. ME er en svært alvorlig sykdom og må ikke forveksles med alle de som for eksempel er utmattet, slitne, utbrente, overtrente eller deprimerte, som antas å være opp til 10 ganger flere. ME-pasienter har en rekke andre symptomer, og for å få en ME-diagnose i dag skal man oppfylle strengt definerte kriterier. Disse pasientene er ikke bare slitne. De lider av en ekstrem utmattelse og en sykdom som rammer kroppens vitale systemer og funksjoner. Det er en grunn til at en fjerdedel av pasientene er husbundet og eller sengeliggende, og at ME-pasienter sammenlignet med kreftpasienter, revmatismepasienter og depresjonspasienter har dårligst score på alle mål av fysisk funksjon, smerter, helsestatus, energi, styrke, sosial funksjon osv. I boken De bortgjemte kan man lese om helsepersonell som kaller ME-pasienter for ME-talibanere, angivelig fordi de er så ekstreme i sin tro på at de har en fysisk sykdom. Her forteller også en fortvilt sykehuslege på et av landets største sykehus at ME-pasienter blir plassert der en eller annen er dum nok til å jobbe med dem, for ingen vil ha dem. I samme bok fortelles historien om en ME-pasient på et norsk sykehjem som ikke hadde vært ute av sengen på lang tid. Han lå med maske foran øynene for å skjerme seg mot lysømfintlighet, kunne knapt røre armene, og var ikke i stand til å stelle seg selv der han lå med nesesonde for å få i seg næring. Men fordi han hadde diagnosen ME, trodde ikke legen at han var så syk. Ledelsen på sykehjemmet nektet til slutt å stelle han. Søstrene måtte i flere måneder dra ned på sykehjemmet for å vaske avføring av sin bror. En av de behandlende legene uttalte, «Ja, disse ME-pasientene, går brannalarmen så tenker jeg de løper jeg». Fra et historisk perspektiv er ikke denne stigmatiseringen noe nytt. Da den nå kjente ungarske legen Ignaz Semmelweis på midten av 1800-tallet oppdaget at leger burde vaske hendene sine for å hindre at mødre skulle utvikle barselfeber under fødsel, ble han latterliggjort av legestanden. Legene ville ikke gå med på at det var de selv som forårsaket den dødelige sykdommen. I samme århundre ble den dødelige mangelsykdommen kjørebruk antatt å være resultat av latskap, og godt ut på 1900-tallet fikk fortsatt kvinner som hadde epilepsi beskjed om at de hadde hysteria, mens PMS var noe de innbilte seg og fant på. Lenge hevdet man at magesår skyldtes stress, og diabetes ble forklart med manglende stamina. Kreft har vært sett på som et resultat av en svak karakter. Og da AIDS slo ned blant de homofile i USA på tidlig 1980-tallet, hevdet fagpersoner i ramme alvor at sykdommen var et resultat av stresset forbundet med å være homofil. Inntil man oppdaget endringer i sentralnervesystemet, ble multiple sklerose, MS, referert til som Fakers disease. Og selv om det for lengst er motbevist, vedvarer tilsvarende holdninger og harselering om ME i dag. Ja, men ME-folk ligger jo bind for øya i et mørkt rom. Det er lett å ta den, da. En av de store grunnene til at ME-sykdommen fortsatt en dag i dag stigmatiseres, kan i stor grad spores til Storbritannia og en gjeng innflytelsesrike psykiatere som formet sin egen teori om ME. Deres teorier skulle endelig bevises gjennom PACE-studien. PACE det var en stor studie som på 2000-tallet inkluderte over 600 pasienter, og forsket på hvordan de responderte på gradvis trening og kognitiv adferdsterapi. Den kognitive adferdsterapien, også kalt kognitiv terapi, det er en form for psykoterapi som skal bryte ned tanker og handlingsmønstre som i teorien opprettholder ME-sykdommen. Forskerne bak studien bestod i stor grad av en gruppe britiske psykologer og psykiatere som lenge hadde hevdet at ME skyldtes innbilt sykdom og unngåelsesatferd, som vist her i en manual til PACE-studien. Gradvis trening var basert på teorien at sykdommen skyldes inaktivitet og dekondisjonering, altså at man er dårlig trent grunnet for mye hvile.
Enkelt forklart skulle pasientene ved begge behandlingene ignorere symptomer, som potensielt farlig, for ved å bruke krefter man ikke har, risikerer man langvarig forverring. Forskerne bak studien mente at ME og generell utmattelse var to sider av samme sak, og inkluderte derfor løst definerte pasienter som like gjerne kunne være rammet av noe helt annet enn ME. Forskerne hadde også i lang tid vært konsulenter for britiske helsemyndigheter og forsikringsselskaper med utgangspunkt at deres terapier kunne få pasientene tilbake i arbeid. De samme forsikringsselskapene som ville spare enorme summer dersom sykdommen ikke ble anerkjent som biomedisinsk. Det var derfor svært mye som sto på spill. For allerede fra PACE-studien ble lansert i 2003, en studie som ville være den største og dyreste studien på ME noensinne, var det klart at resultatene ville få svært stor innvirkning på behandlingsråd og helsepolitikk verden rundt, holdninger blant folk flest og fremtidig forskning. Da resultatene fra studien ble kjent, slo aviser verden rundt opp at man bare kunne trene seg frisk fra ME. Senere skulle det derimot vise seg at studien ble avslørt for det mange vil si var ren juks. Før studien startet, hadde forskerne i tråd med vanlig forskningspraksis definert kravene for hva improvement og recovery betød i statistiske termer. Men underveis i studien byttet forskerne plutselig ut disse definisjonene. Nå beskrev forskerne recovery med en så løs definisjon at pasientene faktisk kunne få nedsatt funksjon og økt utmattelse av behandlingen, men likevel ble ansett som friske. Ja, du hørte riktig. Man endret kriteriene underveis og oppnådde dermed vesentlig bedre resultater. PACE-forskerne prøvde å bortforklare dette med å påstå at det originale kriteriet for recovery var for høyt, ettersom de hevdet at rundt halvparten av den generelle arbeidsbefolkningen ikke nådde opp til dette målet. Men andre forskere avslørte at PACE-forskerne med det belaget seg på tall som slett ikke var basert på den generelle arbeidsbefolkningen, der 1/3 nemlig var over 60 år, og 1/5 var langvarig syke eller hadde funksjonsnedsettelse som begrenset deres daglige aktivitet. Utelot man de over 60 og de med sykdom eller funksjonsnedsettelse, var 93% i befolkningen over eller på det originale recovery-kriteriet på 85, med en medianscore på 100. Det stoppet ikke PACE-forskerne fra å flytte det nye kriteriet for om en ME-pasient ble frisk ned til 60, som innebar en fysisk funksjon på linje med andre kroniske sykdommer. Det hele oppsummeres med et paradoks. Deltakernes score for fysisk funksjon og utmattelse kunne kvalifisere en person som syk nok til å være med i studien, men allerede før studien startet ble ansett som kurert. For å kunne delta måtte en pasient eksempelvis ha en score på 65 eller mindre for fysisk funksjon, samtidig som studien nå anså en pasient som frisk i slutten av studien, med en score på kun 60. Faktisk var mer enn hele 13% av pasientene i studien allerede ansett som kurert på ett eller begge av målene fysisk funksjon og utmattelse før studien i det hele tatt startet. Et faktum som ble tilbakeholdt av forskerne. Og da terskelen for å bli registrert som frisk av behandlingen var latterlig lav, var studien designet slik at det var vanskelig å registrere store forverringer av behandlingen. For at dette skulle tas med, måtte forverringen av pasientene som forble i studien bli registrert på 2 påfølgende oppfølginger av 3 totalt. Det betyr at det ble utelatt hvis det forekommer mellom oppfølgingene eller etter andre oppfølging, altså halvveis i studien. Det er nettopp over tid skadeeffekten av slike behandlinger ofte fremkommer, etter at pasienten har presset seg og gått på adrenalin og vilje, før til slutt baksmellen kommer. Det britiske parlamentsmedlemmet Carol Monaghan uttalte følgende om PACE-studien under en parlamentshøring i 2019. The treatments were labelled safe, but this was the opposite of what patients groups were saying. In particular, many who embarked on a course of graded exercise, previously able to walk, dropped out of the treatment in wheelchairs or bedbound. Furthermore, patients were pressurised to describe improvements they didn't feel. In some cases, those whose condition had deteriorated were classed as recovered. Forskerne brøt også normal forskningsetikk da de underveis i studien påvirket pasientene og skapte mulige placeboeffekter. De publiserte nyhetsbrev til deltakerne i studien, med pasienthistorier som beskrev hvor mye behandlingen i studien hadde hjulpet dem. Nyhetsbrevet informerte også om at behandlingen i studien nå hadde blitt anbefalt som behandling av en myndighetskomité basert på beste tilgjengelige bevis. De nevnte merkelig nok ikke at en av forskerne i PACE-studien også var medlem av nettopp denne komiteen. Som Jonathan Edwards, professor emeritus i medisin, uttalte, "They've set this trial up to give the strongest possible chance of there being a placebo effect that you can imagine." Men det stoppet ikke der, for forskerne unnret også å opplyse deltakerne i studien om sine finansielle forbindelser til bl.a. helseforsikringsselskaper, som først ble deklarert da resultatene ble publisert.
PACE-forskerne var dermed i direkte brudd med for eksempel Helsinki-erklæringen, som sier at deltakerne skal være tilstrekkelig informert om forskernes mulige interessekonflikter og institusjonelle koblinger, for at pasienter skal kunne være trygge på at det ikke er noen skjulte motiver, og at pasientenes beste er i fokus. Mange interessenter jobbet for å få frem alle feilene med studien, spesielt ME-pasient Alan Matthees, som til slutt gikk til tribunalet for offentlig informasjon, for å få utlevert all bakgrunnsdata fra studien anonymisert, ettersom forskerne ikke ville utlevere dette frivillig. Det sier sitt når svært syke pasienter må ta kampen, og Alan Matthees offret seg på mange måter ettersom hans anstrengelser medførte at han nå er bundet til sengen, uten evne til å snakke. For en helt. I et desperat forsøk på å stoppe utleveringen av dataene hevdet forskerne, som det fremkommer av tribunalets kjennelse, seg utsatt for sjikane og at ondsinnede pasienter ville ødelegge anonymiseringen og publisere deltakernes navn for å diskreditere studien. Forsvaret bestod også i å hevde seg utsatt for trusler, og redaktøren for tidsskriftet Lancet der studien ble publisert slang seg på og uttalte i et radiointervju at de pasientene som var ønsket innsyn i dataene var en very vocal and very damaging group of individuals who have, I would say, actually hijacked this agenda. Queen Mary University, som hovedforskeren av PACE-studien var tilknyttet, brukte over 2,5 millioner kroner i rettssystemet for å stoppe offentliggjøring. Dommerne slo fast i kjennelsen at påstanden om aktivisme mot forskerne var grossly exaggerated, og at påstandene om at unge psykopatiske menn var bak motstanden til studien, var ville spekulasjoner, og fremhevet at forskerne selv innrømmet at hverken de selv eller studiedeltakerne hadde mottatt noen trusler. Som du vil se er det å hevde seg utsatt for trusler og hets en vanlig taktikk fra disse menneskene for å marginalisere kritikk mot egen forskning. Man inntar en offerrolle for å søke sympati. Dataene ble offentliggjort. I den originale studien hevdet forskerne at rundt 60% av pasientene ble bedre av kognitiv terapi og gradvis trening. Forskere ved bl.a. Berkeley og Columbia University gjorde nå sin egen analyse med de offentliggjorte dataene. De fant at med studiens originale kriterier så var det kun 20%, ikke 60%, som hadde effekt av kognitiv terapi eller gradvis trening. Legg til at 10% av pasientene i kontrollgruppen også ble bedre. Dermed var det kun igjen 10% av pasientene i gradvis trening eller kognitiv terapigruppen som hadde bedringer som kunne tilskrives denne behandlingen. Dette på tross av at pasienter følte seg presset til å rapportere at de var bedre enn realiteten. Men open label studie med kognitiv manipulasjon vil nødvendigvis subjektive endepunkter vise en viss effekt grunnet ren bias. De objektive dataene fra studien viste forverringer da de etter hvert ble offentliggjort. PACE-forskerne hevdet også i sin tid at hele 22% av pasientene som mottok en av behandlingene ble helt friske. Med de nå offentliggjorte dataene viste det seg derimot at det med de originale kriteriene kun var 7% i kognitiv terapi og 4% i gradvis treninggruppen som ble friske. Tok man høyde for kontrollgruppen var det kun 4% i kognitiv terapi og 1% i gradvis treninggruppen som ble friske på grunn av disse behandlingene. Dessuten viste tallene at det ikke var noen signifikant forskjell mellom disse recovery-ratene og kontrollgruppen. Selv uttalte forskerne under pressekonferansen da resultatene ble lansert, at twice as many got back to normal gjennom behandlingen. I 2019 prøvde de å bortforklare avsløringene rundt studien med det bemerkelsesverdige argumentet at de foretrekker de nye endrede kriteriene, fordi resultatene da passer bedre med litteraturen de forholder seg til, og deres egne kliniske erfaring. Det er ikke sånn forskning fungerer, vet du. Grunnen til at man nettopp predefinerer endepunkter er jo for å unngå slike forventnings- eller expectation bias. You can't make this up. Ron Davis, leder av Stanford Genome Technology Center, uttalte om PACE-studien at «This is a classic bad study. The study needs to be retracted. I would like to use it as a teaching tool to have medical students read it and ask them how many things can you find wrong with this study». Emeritusprofessor i psykologi ved University of Pennsylvania, James Coyne, uttalte at PACE-forskerne kom med fordreide konklusjoner på en uredelig måte for å passe inn i allerede forvrengte positive tolkninger av dataene. Professor Vincent Racaniello ved Columbia University uttalte «This is a flawed study. It has to be fixed and people are being harmed by it». Det var med bakgrunn i nettopp disse metodologiske manglene at Journal of Health Psychology i 2017 utarbeidet en spesialutgave dedikert til PACE-studien. Redaktørene slo fast at dataene var «unreliable at best, manipulated at worst». Møtt med kritikken uttalte Peter White, psykiater og hovedforsker for PACE-studien. «I have concluded that it would not be worthwhile of having a conversation. Og we think our work speaks for itself». Ved at forskningen deres taler for seg selv, kan jeg si meg helt enig. Simon Wesley, psykiater og seniorrådgiver til PACE-forskerne, er en av personene som har utviklet den kognitive terapien som ble studert i studien. Michael Sharp, også han, psykiater, var en annen av forskerne i PACE-studien. Sammen fattet disse to herrene en interesse for ME på slutten av 80-tallet. Wesley, Sharp og Peter White spilte på denne tiden en avgjørende rolle i å formelt omdefinere ME-sykdommen.
da de var med å utvikle nye diagnosekriterier som ikke utelukket psykiske lidelser som årsak til ME, i de såkalte Oxford-kriteriene. Resultatet ble en stor overdiagnostisering. Denne gjengens tette koblinger til forsikringsindustrien har gjentatte ganger vært oppe i det britiske underhuset, blant annet i denne rapporten. Da forskernes finansielle interessekonflikter til slutt ble offentliggjort, kunne man lese at hovedforsker Peter White var rådgiver for Helsedepartementet og Departementet for arbeid og trygd. Der sistnevnte også var med å finansiere studien og hadde interesse av å redusere trygdeutbetalinger til ME-pasienter. Det fremkom også at han var knyttet til forsikringsselskapet Swiss Re. Under ett år etter at PACE-studien ble publisert, publiserte dette forsikringsselskapet følgende artikkel etter at de hadde hatt et diskusjonsmøte med Peter White. Her fremkom det blant annet at Swiss Re mente man kunne avslå forsikringsutbetalinger til enkelte pasienter, avhengig av polisens formulering, fordi det kunne falle inn under psykiske lidelser. Artikkelen ble til slutt fjernet fra nettet. Simon Wesley har beskrevet PACE-studien som a thing of beauty, og uttalt at ME er en troen på at du har en sykdom kalt ME. Til Skandinavias største helsenettsted nhi.no har han uttalt om ME-pasienter at de er syke, men de har ingen sykdom. Wesley har satt standarden for britiske helsemyndigheters behandlingsråd for ME. Dette på tross av at bl.a. House of Lords-medlemmet Margaret O'Mar, grevinne av Mar, har advart mot Wesley i det britiske parlamentet og uttalt her fra det offisielle arkivet at han overser og ignorerer biomedisinske bevis for ME fordi det ikke passer inn i hans psykiatriske modell. Margaret O'Mar påpekte i samme forbindelse at Wesley hadde skjulte interessekonflikter blant annet i selskap bak behandlingen han promoterte, og tok også opp flere av Wesleys uttalelser, som at han hadde sagt at ME-pasienter hørte til en kult fra the environmental subculture, og at han har referert til sykdommen som en myte, at muskelsvakheten i sykdommen er simulert, altså pasientene finner det opp, og at sykdommen er all in the mind. I 2011 uttalte Wesley at han var utsatt for dødstrusler og terror av militante pasienter, og at han derfor følte seg tryggere i Irak og Afghanistan, i en offerrolle og forsøk på sympati. Han hevdet det samme også i et annet intervju samme år, der han også uttalte at han, med trusler som bakgrunn, ga opp med aktiv forskning på ME for 10 år siden. Ga opp for 10 år siden? I denne 10-årsperioden han selv hevder å ikke ha forsket på ME, står han oppført med ikke mindre enn 43 publikasjoner om ME på PubMed. Du lurer kanskje på hva britiske myndigheter har gjort med alt dette? Vel, de like så greit adelt mannen i 2012, blant annet for det psykologiske arbeidet hans. Han er derfor nå kjent som Sir Simon Wesley, som sier mye om innflytelsen til disse menneskene. I 2020 ble også kona hans, Dr. Claire Gerada, adlet. I denne instruksjonsvideoen lærer hun leger opp i å presse ME-pasienter til å gjøre det verste man kan gjøre, ignorere symptomer med gradvis opptrening. Because equally, if you feel rotten, I still want you to do that activity that or we even set if out. I feel really, even really, if you feel really absolutely exhausted, I still want you to do your 10-minute walk in the morning and a 10-minute walk in the evening after work. Is that going to be safe? It will be safe. All the evidence that we've put together and all the research literature shows that it is absolutely safe. You will not do yourself any harm. Michael Sharp, Wesleys kollega og medforfatter av PACE-studien, oppgav ved starten av PACE-studien til kontrollkomiteen at han ikke hadde noen interessekonflikter, heller ikke finansielle. Da PACE-studien ble publisert 8 år senere, sto Sharp plutselig oppført med finansielle interessekonflikter til blant annet forsikringsselskaper. I en rapport for et av de største forsikringsselskapene, Unum Provident, hevdet Sharp at de fleste ME-pasienter vil ha depresjon eller angstlidelser. Og har de ikke dette, så har de andre psykiske lidelser som hypokondri. Han uttalte også at trygdeytelser, forsikringspenger og søksmål er mulig store hindre for at pasienter blir friske. Det samme har hans kollega Wesley uttalt gjentakende ganger om det å grundig fysisk undersøke pasientene, ettersom det ifølge han kan føre til falsk sykdomsforståelse. Sharp, Wesley, White med flere klarte å overbevise tilstrekkelig mange med at det ikke er noen fysiske feil i ME-pasienter. Over 10 000 pasienter og pårørende har nå skrevet under i en pågående prosess for å etterforske PACE-forskerne og deres handlinger og anbefalinger i studien for bedrageri. Hele PACE-sagaen og påfølgende behandling av ME-pasienter oppsummeres kanskje best av de britiske parlamentsmedlemmene Carol Monaghan og Steve Pound. When the full details of the trial become known, this will be put down as one of the biggest medical scandals of the 21st century. I'd like to say to all those people out there suffering from ME, all those people who suffer from chronic fatigue syndrome, all those people who've been ignored and belittled and insulted in many cases, this House recognises the reality of your condition. This House will not sit idly by while you suffer. This House will not ignore you. This House will devote its intelligence and its resources to research, ultimately
to resolve and to cure this terrible condition because we respect you, we understand you, and we give credit and credibility to what so many people have for far too long denied. En av de største forkjemperne av de psykologiske teoriene rundt ME er Vegard Bruun-Wyller, lege og forskningsleder ved Akershus universitetssykehus, med sin teori om at ME skyldes automatiske stressreaksjoner som kan behandles med kognitiv terapi og gradvis trening. I media blir Bruun-Wyller fremstilt som en ME-ekspert ettersom han har forsket på syke barn og unge i lang tid. Hva alle forsøkspersonene har lidd av er derimot usikkert, da eneste kriteriet for å bli inkludert i mange av studiene hans har vært at man har noen måneders uforklarlig utmattelse. Utmattelse mer enn 3 eller 6 måneder kan være hva som helst. Dette understreker seg en norsk studie som viser at kun 13% av pasientene som ble henvist til utredning på grunn av utmattelse, hadde ME. Nær halvparten hadde i stedet psykiske lidelser som sykdomsårsak, som skal utelukkes når man følger diagnoserådene fra Helsedirektoratet for ME. I 2015 slo amerikanske helsemyndigheter fast at de såkalte Oxford-diagnosekriteriene, som nettopp kun krever utmattelse, kan gjøre skade, og anbefalte derfor å skrinlegge dem. Som professor, lege og forsker Kristian Sommerfelt ved Haukeland universitetssykehus, med lang erfaring på ME, har uttalt til forskning.no, er det viktig å følge de strengeste kriteriene for ME forskningsmessig, for å minimere sannsynligheten for at man blander epler og pærer og undersøker ulike sykdommer. Satt på spissen må man ikke, som flere ME-forskere har gjort, skrine pasienter på denne måten her. Bruun-Wyller hevder at det finnes en egen ME-personlighet. I 2008 sa han til avisen Vårt Land at pliktoppfyllende og perfeksjonister er mest utsatt. Han skrev en kronikk i VG samme år at samtidig utgjør sannsynligvis enkelte personlighetstrekk, som det å være samvittighetsfull og perfeksjonistisk, en risiko. Til Bergens Tidende sa han i 2010 at personlighet spiller en rolle. Dette er som å reise tilbake i tid. Som her fra Journal of Chronic Diseases i 1964, der man kommer lignende utsagn om at revmatisme rammer personer som blant annet er selvoppfordrende, generte, perfeksjonistiske og ikke minst interessert i sport og spill. I 1958 skrev forskere om viktigheten av følelsesmessige faktorer og personlighetstrekk i oppstart og utvikling av multiple sklerose, MS, og at psykologiske årsaker kunne ligge bak. Også sent som på slutten av 1970-tallet hevdet man at astma stammet fra predisponerte personlighetsstrukturer grunnet overbeskyttende foreldre. Jeg kjenner kun til én systematisk gjennomgang som delvis omhandler dette for ME. Den viser at man ikke finner bevis for noen av risikofaktorene som da var studert for å utvikle ME, inkludert psykologiske faktorer. Vegard Bruun-Wyller publiserte selv en studie i 2019 som forsket på risikofaktorer for å utvikle utmattelse etter kyssesyken. Studien fulgte pasienter som allerede hadde kyssesyken, og etter 6 måneder endte man opp med 91 utmattelsespasienter, der kun 20 pasienter også oppfylte de internasjonalt anerkjente Canada-diagnosekriteriene for ME. Forskerne fant en sammenheng med blant annet engstelse. Samtidig understrekte studien at de undersøkte faktorene kun forklarte en tredjedel av variasjon i utmattelse etter 6 måneder, og at man derfor skulle være forsiktig med å trekke sterke konklusjoner. Studien var også klar på at man statistisk ikke kunne se de samme sammenhengene for sykdommen ME. Dette stoppet likevel ikke Vegard Bruun-Wyller fra å i Aftenposten uttale at deres studie hadde bevist at ME også var psykiatrisk betinget. Det er også verdt å nevne at såkalte Dubbo-studien fra Australia med tilsvarende studieoppsett fant det motsatte, nemlig at psykologiske faktorer ikke var prediktive faktorer for å utvikle ME. Men uansett så er det et sentralt poeng at Wyllers studie ikke viser kausaliteten. Forskerne tolket sammenhengen som at engstelse øker utmattelse senere. En like rimelig forklaring er at de som ble mer syke og utmattet av kyssesyken, ble mer engstelige. For å unngå denne problemstillingen må man kartlegge pasientene før kyssesyken, altså mens de fortsatt er friske. Nettopp det gjorde en ny amerikansk studie som fulgte 4500 friske college-studenter. Her fant man at noen immunologiske faktorer har sammenheng med det å utvikle ME etter kyssesyken, mens psykologiske faktorer ikke har noen sammenheng. I 2020 uttalte Bruun-Wyller til VG at følelsen av utmattelse skyldes at hjernen feilaktig oppfatter kroppen som syk. I 2019 sa han det samme til forskning.no, der han også uttalte at funksjonelle endringer i hjernen spiller en nøkkelrolle, og at psykologiske prosesser har betydning.
Professor Christian Sommerfeld ved Haukeland understrekte derimot i samme artikkel at det ikke finnes god forskning som støtter Brun-Wyller sitt synspunkt, og påpekte ironisk nok at en egen negativ studie fra Brun-Wyller selv taler mot Brun-Wyllers egen teori. Brun-Wyller fortsatte videre i samme artikkel. Nå var det livsstilen som stod bak sykdommen for flere. Videre sa han at tilgangen til å endre hjernen, les sykdommen, kanskje vel så god med samtaler som medikamenter. Det får en jo til å lure, for siden forskningen viser at ME-pasienter lider av biokjemiske og molekylære disrupsjoner i cellene, med store metabolske avvik, og forskningen tyder på at pasienten har skadelige signalfaktorer i blodet, mener Brun-Wyller at man også kan fikse dette med samtaleterapi. For da er det jo bare å sette i gang og gjøre dette med alle blod-, celle- og metabolske sykdommer også. Det er som om Brun-Wyller ikke tar inn over seg realiteten, når han med sine egne ord konkluderte til forskning.no for mange år siden om sin negative studie at det ikke er noen direkte sammenheng mellom stressresponsen og pasientenes plager. Brun-Wyller har i lang tid hevdet at mentale teknikker er nyttig mot ME, og at mange har god effekt av dette, her fra 2019. Det får en til å lure på hvordan mange da defineres, ettersom professor Sommerfeld ved Haukeland samme året understrekte at det ikke er støtte for at kognitiv terapi er en effektiv behandling, og at det ikke hjelper mange ME-pasienter. Det blir ikke mer rett selv om man sier noe ofte. This was the largest audience to ever witness an inauguration, period. Selv om det stilles spørsmål ved om det er i samme kategori av kognitiv terapi og ME, feilaktig eller ikke, i Norge gjerne vært forbundet med kurset Lightning Process, eller LP som det kalles. Til Dagens Medisin har Brun-Wyller uttalt at LP er en variant av kognitiv terapi. Dette er et kurs hvor man blir fortalt at man tenker seg syk. Pasientene skal dermed ignorere symptomer, noe som kan være svært farlig, og man får beskjed om at det er opp til en selv å bli frisk. Og som tidligere leder av ME-avdelingen ved Oslo Universitetssykehus, Barbara Barmgarten, har uttalt til NRK, de som blir verre av LP, blir langvarig verre. I 2011 publiserte NRK en artikkel om et ME-sykt barn som hadde prøvd å begå selvmord etter å ha deltatt på LP-kurs etter anbefaling fra Brun-Wyller. Faren forklarte at dette skyldtes skyldfølelse hos gutten for å ikke bli frisk. Da Brun-Wyller ble konfrontert med dette, var svaret at han ikke ønsket å kommentere enkeltsaker. Så det er sagt, jeg sitter ikke og fordeler personlig skyld i denne saken. Jeg viser en NRK-artikkel om et alvorlig tema, som understrekes når assisterende generalsekretær i ME-foreningen har uttalt at de vet om pasienter som har tatt livet sitt i etterkant av kurset. I lys av slike alvorlige hendelser er det surrealistisk og ufortrenent fortsette å hevde at risikoen for skade er liten. Det blir ikke mindre surrealistisk når Brun-Wyller i februar 2020 uttalte til VG i forbindelse med en fysiologisk behandling at det er alt for mange eksempler på at man har gitt ME-pasienter udokumentert behandling som i ettertid har vist seg å ikke ha noen positiv effekt. I 2011 uttalte han at det var akkurat det han selv gjorde, da han med tanke på LP sa til NRK at han kunne se betenkeligheter med å sende barn til behandlinger som ikke var vitenskapelig dokumentert. Så sent som i 2019 skrev Brun-Wyller i Aftenposten at det vitenskapelige rundt LP-kurset han selv anbefaler fortsatt er usikkert. Her skrev han også at LP ofte blir avvist fordi instruktørene tjener penger, men at dette selvsagt ikke er en vitenskapelig innvending mot metoden. For alle legemidler er også knyttet til kommersielle interesser. For det første, hvem er det som kritiserer LP på grunn av kommersielle interesser? Det er ingen ringere enn Brun-Wyller selv. For som han uttalte til NRK i 2011 om LP, kan han se betenkeligheter med behandlinger som har kommersielle interesser som dette kurset. For det andre, hovedkritikken mot LP er at det skader mennesker, og da blir det helt feil at noen tjener penger på nettopp dette. Men siden han sammenligner med legemiddelprodusentenes kommersielle interesser, legemidler må gjerne gjennom mange ulike faser og placebo-kontrollerte studier, der man i årevis studerer effekten og ikke minst bivirkningen på mange hundre, gjerne tusenvis av pasienter. I tillegg til kognitiv terapi har Brun-Wyller også i lang tid hevdet at gradvis trening er effektivt og bra for ME-pasienter. Så la oss ta en titt på dette. En nederlandsk gjennomgang med 22 studier og undersøkelser viser at spesielt gradvis trening kan gi store skader hos mange ME-pasienter. En belgisk rapport fra 2006 så på rundt 700 pasienter som hadde gjennomgått gradvis trening og kognitiv terapi. Man fant at blant annet færre pasienter klarte å jobbe, og flere pasienter mottok sykepenger, altså objektive forverringer. Ingen pasienter ble friske, og fysisk funksjon, målt etter det objektive målet oksygenopptak, viste ingen bedring. Også andre reviews viser at gradvis trening og kognitiv terapi kan være skadelig for ME-pasienter.
Jeg minner også om PACE-studien som viste en rekke objektive forverringer etter disse behandlingsformene. Norges ME-forening sin rapport fra 2012 viser at 66% av pasientene ble verre av gradvis trening, og at dette er noe av det verste en pasient kan gjøre. Den engelske ME-forening sin rapport fra 2015 avdekket at 74% ble verre av gradert trening. Og i denne rapporten fra den nederlandske ME-foreningen fra 2019 svarte nesten halvparten av de som hadde fått kognitiv terapi, og 2/3 av de som hadde fått kognitiv terapi og gradvis trening, at de var blitt verre til mye verre. Denne metaanalysen fra 2019, basert på rundt 17 000 pasienter, viser at gradvis trening førte til stor forverring av sykdommen i 54-74% av ME-pasientene. En undersøkelse utført på vegne av britiske helsemyndigheter fra 2019 med over 2000 ME-pasienter fant at nærmere 70% fikk en total sykdomsforverring av gradvis trening. I kombinasjon med kognitiv terapi var resultatene enda verre. Rapporten konkluderte med at kognitiv terapi og gradvis trening er uegnede behandlinger for ME, og at selv om kognitiv terapi kan hjelpe et mindretall som en mestringsstrategi, var det fortsatt skadelig for rundt halvparten. Spesielt gradvis trening førte til stor og langvarig skade. Det finnes også mange studier som viser unormale målbare feil eller avvik hos ME-pasienter i forhold til friske under og etter fysisk aktivitet. Med samme relative intensitet, altså intensitet av maksnivå, finner man blant annet at ME-pasienter har unormalt lavt intracellulær ATP eller energi, og økt intramuskulær melkesyre og redusert melkesyreinnhenting. Videre finner man også at ME-pasientene når anaerobisk nivå med mye lavere oksygenbruk, har redusert maksimalt oksygenopptak, og unormal lang recovery-periode og melkesyreøkning ved gjentagende aktivitet. Så å si alle sykdommer vil ha en positiv gevinst av å trene. Allikevel så har vi ME-pasientene som gang på gang forteller at de blir dårligere. Ettersom vi har testet 2 dager på rad, så har vi også sett på hvordan melkesyre hoper seg opp dag nummer 2. De friske gjør det litt bedre dag 2. De har blitt flinkere til å prestere uten at det hoper seg opp like mye melkesyre. Og så har disse ME-pasientene da den stikk motsatte responsen på trening. ME er en ganske uvanlig sykdom. Mange tror at langvarig utmattelse og ME er det samme, men det er det ikke. Det vil si at det er bevis at ME-pasienter blir fysisk verre av anstrengelse eller trening, ettersom man ved objektive målinger finner at de orker mindre gang 2 enn gang 1. Stikk motsatt av friske mennesker som kan trene seg sterkere. Det har også blitt vist at ME-pasienter har lavere makspuls enn friske under belastningstester, såkalt chronotropic intolerance. Denne studien, som analyserte 36 andre studier, fant at friske kontroller lå på 94% av forventet makspuls, mens ME-pasienter kun lå på 82%. Forskerne slår fast at dette betyr at ME-pasienter har 11 mindre pulsslag i minuttet, noe som tilsvarer 11 færre muligheter til å pumpe blod ut i musklene. Legger man til enda en test neste dag, fant forskerne at makspulsen til ME-pasienter datt i forhold til første test, mens den for friske forble det samme eller steg. Enda et objektivt mål på at ME-pasienter blir fysisk verre av anstrengelse. Et annet eksempel er denne studien fra 2017, som gjennom skanning av hjernen viser at ME-pasienter har motsatte neurofysiologiske endringer enn friske etter aktivitet. Og som forfatterne sier, er dette et objektivt bevis for de kognitive problemene pasientene har. I 2020 kom en ny studie med lignende funn. Forskning har også vist at ME-pasienter har redusert blodgjennomstrømming til hjernen under belastningstester. Denne studien, også fra 2020, viser at ved en tilt-up-test, altså en test som bare simulerer at pasientene står oppreist, så reduseres blodgjennomstrømmingen til hjernen for ME-pasienter med 26%. Det er kanskje ikke så lurt å be dem trene oppreist da. Det finnes mange lignende studier med unormale objektive funn, men dere skjønner tegninga. For øvrig viser også forskning at metabolismen eller energiskapningen i ME-pasienters celler er dysregulert. Og denne nye studien indikerer at ME-pasienters muskelceller ikke klarer å benytte glukose for å produsere energi på samme måte som friske celler. ME-forskningsgruppen ved Oxford University uttaler at det er fullstendig upassende å anbefale en behandling som gradvis trening der maks 5% av pasientene rapporterer stor bedring, mens nesten 50% av pasientene rapporterer kraftig forverring, og at en medisin med tilsvarende resultater nettopp ville bli trukket tilbake. Problemet er, som denne publikasjonen fra 2019 viser, at det ikke eksisterer et system for å rapportere skade fra kognitiv terapi og gradvis trening, som de gjør ved legemiddelbehandling. Dermed får slike skadelige behandlingsråd fortsette i år etter år. The recommendation of graded exercise has caused
untold physical damage to thousands of people. In fact, a 2018 survey found that 89% of ME sufferers experienced worsened symptoms after increasing activity. Now, if graded exercise were a drug, it would have lost its licence. I 2013 anbefalte Helsedirektoratet I den nye nasjonale veilederen at man I større grad skulle skjerme de sykeste ME-pasientene. Da kom Vegard Brumm-Wyller på banen. Han uttalte til NRK at disse anbefalingene både var galt og farlig. Brumm-Wyllers uttalelser fikk alvorlig ME-syke Bjørnar til å reagere. At en såkalt ekspert sier det viser bare at han har ikke greip på hva han snakker om. Det må bare ikke skje. Alvorlige ME-syke må skjermes. Konsekvensen av å skulle aktivisere eller skulle gi alvorlig psykisk stimuli kommer til å bli helt forferdelig. Det kommer til å koste en pasient I livet, eller det kommer til å få det helt forferdelig så man ikke ønsker å leve lenger. Jeg har ligget der I 10 år cirka. Jeg ligger jo helt stille på ryggen, dag ut og dag inn. I samme NRK-artikkel sa Brumm-Wyller at det en fin balanse mellom hva fagpersoner vet og hvordan pasienter opplever sykdommen. Men hvis du har kreft, prøver du ikke å fortelle ekspertene hva det skyldes. Så la oss se på hva ekspertene faktisk mener. På oppdrag fra amerikanske helsemyndigheter satte Institute of Medicine I USA I 2015 sammen et panel med 15 eksperter. Etter å ha gjennomgått mer enn 9000 fagfellevurderte forskningsrapporter, konkluderte de I denne over 300 siders lange rapporten ikke overraskende med at sykdommen en alvorlig, fysisk, kronisk, multisystemisk sykdom, og de uttalte at oppfattelsen av at sykdommen psykogen må opphøre. De slo fast at et svært viktig kjennetegn og dermed beste måten å skille ME-pasienter fra andre utmattelsestilstander på, at ME-pasienter har en målbar fysiologisk reaksjon på anstrengelse, som vist I flere av studiene ovenfor. Det som kalles PEM, eller Post-Exertional Malaise, på norsk anstrengelsesutløst sykdomsforverring. Helsedirektoratets nasjonale veileder for ME slår fast at dette et kardinalsymptom. Amerikanske helsemyndigheter, her ved sjefen for neurologiske sykdommer ved NIH, sier dette unikt for sykdommen ME. Likevel ikke dette engang et kriterie for pasientene I mange av Brumm-Wyllers egne studier og andre han refererer til. I think the cardinal parts of the illness are what's called post-exertional malaise, where any kind of effort, physical but also mental, makes all of the symptoms worse, typically about 12 to 48 hours afterwards. When you look at the patient perspective, post-exertional malaise is described as a debilitating crash following minimal exertion that can take weeks to recover from. Ved å simulere PEM I ME-pasienter har ny forskning nå funnet 11 mikro-RNAs som kan skille ME-pasienter fra friske kontroller med 90% nøyaktighet. Endringer I mikro-RNAs kan indikere skadede celler. Med funnene klarer man også å gruppere ME-pasienter etter sykdomsgrad. Ron Davis ved Stanford University, biokjemiker og en av verdens fremste genforskere som I The Atlantic har vært listet som en av vår tids største oppfinnere, sammen med blant annet Elon Musk og Jeff Bezos, og som nå kanskje verdens ledende ME-forsker, forklarte det slik I 2019. And what's interesting about this is that the best diagnostic criteria that works well for these patients is a test of post-exertional malaise. So in other words, if they do an exercise test, they're fatigued, they don't do very well. But if they come back after 2 days for that exercise test, they will do worse. So the hallmark of this disease is if you force yourself to exercise, you'll get worse. The treatment in much of Europe is exercise, and they get worse. And I just feel that that's a break of your Hippocratic oath. You should do no harm. This is an organic disease of some kind. It's very systemic. The immune system is involved. The brain is involved. The gut is involved. The muscles are involved. Vegard Brumm-Wyller illustrerte selv sin sammenblanding av ME og andre utmattelsestilstander I 2015, da han blant annet svarte dette på spørsmålet om hva konkret kognitiv terapi innebærer for ME. I kognitiv situasjon kan man diskutere med pasienten, tror du at du nå blir sliten av alt dette som du nå tenker at du kommer til å bli sliten av, eller det noe du kan prøve? Kan du for eksempel prøve å gjøre slik og slik, og kanskje utenfor de rammer?
Og kanskje du kan oppleve da at noe kan faktisk være energigivende. Det for eksempel noen jeg har hatt som sier at det å danse, for eksempel, det orker de litt. Så kan man si at da kan man kanskje prøve å bygge, så orker naturligvis ikke å danse så mye som man gjorde, ikke sant? Men i hvert fall bygge på de positive opplevelsene som den handlingen da gjør for henne. Per definisjon kan ikke ME-pasienter gjøre en aktivitet som er energigivende, slik det beskrives her, ettersom definisjonen av ME og det viktigste kjennetegnet ved sykdommen, kardinalsymptomet, er at man nettopp blir målbart verre, ofte betydelig verre, av anstrengelse. Vegard Bruun-Wyller velger å kritisere ME-forskere som advarer mot kognitiv terapi, ettersom denne behandlingen ifølge han selv, basert på den skandaløse PACE-studien, har best vitenskapelig dokumentasjon. Ikke overraskende understrekte den seneste systematiske reviewen på kontrollerte studier for ME at nyere kognitiv terapistudier feiler i å vise konsistente fordeler, da 5 av 7 studier ikke klarte å vise signifikante effekter. Så sent som i februar 2020 uttalte Bruun-Wyller til VG at det er lav risiko for bivirkninger både ved kognitiv terapi og gradvis opptrening, og at dette kan anbefales alle ME-pasienter. Samtidig som han uttalte at gradvis opptrening er det som skal til for å bli bra, selv om det gjør vondt i starten. Som jeg har nettopp vist, stemmer ikke dette. Slike råd kan være svært farlige, og en etter en går nå nasjonale helsemyndigheter bort fra rådene Bruun-Wyller formidler. Amerikanske helsemyndigheter har nå fjernet rådene om kognitiv terapi og gradvis trening for ME. Og nederlandske og belgiske myndigheter har trukket rådene om gradvis trening, der belgiske myndigheter også fjernet kognitiv terapi som standardbehandling. Det britiske parlamentet vedtok i 2019 å støtte avvikling av kognitiv terapi og gradvis trening for ME. Og sent høsten 2020 ble det klart at britiske helsemyndigheter nettopp går inn for å fraråde enhver form for gradvis trening for ME-pasienter, samt å fraråde å behandle ME med kognitiv terapi. Dette er nå på høring. Anbefalingene fra britiske helsemyndigheter kunne ikke vært klarere, da de slo fast: Do not offer people with ME CFS any therapy based on physical activity or exercise as a treatment or cure for ME, eller Generalized Physical Activity or Exercise Programs. Videre, there is no therapy based on physical activity or exercise that is effective as a treatment or cure for ME CFS. Og do not offer cognitive behavioral therapy as a treatment or cure for ME CFS. I tillegg understreker man viktigheten av at pasientene ikke presser seg utover den lille kapasiteten man har. Som del av denne grundige vurderingen gikk man gjennom kvaliteten på kognitiv terapi og gradvis treningsstudier. Av 172 utfall etter studier på kognitiv terapi ble hele 89% vurdert som veldig lav kvalitet. De resterende 11% ble vurdert til å ha lav kvalitet. Ikke en eneste studie fant bevis som ble vurdert over nivået lav kvalitet. Studier Vegard Bruun-Wyller for øvrig refererer til som vitenskapelig sett gode studier. Resultatene var ikke bedre for gradvis trening. Av 64 utfall ble 81% vurdert til å ha veldig lav kvalitet, og 19% til å ha lav kvalitet. Heller ikke her ble ett eneste bevis vurdert til å være over nivået lav kvalitet. Som denne britiske undersøkelsen av de hardest rammede ME-pasientene, de sengeliggende, viste, var gradvis opptrening og overaktivitet, slik de så det, en av hovedgrunnene til at de var ekstra hardt rammet. Noe som støttes av undersøkelsen fra 2019 utført på vegne av britiske helsemyndigheter, som viste at andelen hardt rammede ME-pasienter økte fra 13% til hele 35% etter gradvis trening. Det tilsvarende tallet for kognitiv terapi var en økning fra 11 til 19%. Denne personen forteller hvordan gradvis trening gjorde han eller hun sengeliggende 23 timer om dagen, og nå må ha hjelp til å dusje en gang i uken. Eller hun her som forteller at hun gikk fra å være mildt rammet og kunne jobbe og så videre, til å bli hardt rammet grunnet gradvis trening, og nå kun kan være oppreist i 10 minutter. En annen pasient forteller at nettopp det å pushe seg gjennom det vonde nesten tok livet av henne, da hun endte opp med et hjerteinfarkt. Som del av prosessen der britiske myndigheter valgte å gå inn for å fraråde kognitiv terapi og gradvis trening som behandling, ble over 1000 personlige historier med pasienter som hadde tatt skade av disse behandlingene, sendt inn. It will be safe. All the evidence that we've put together and all the research literature shows that it is absolutely safe. You will not do yourself any harm.
Hvem er det egentlig som angriper hvem? Da professor, lege og forsker Ola Didrik Saugstad ved Oslo universitetssykehus påpekte i et innlegg i Aftenposten at PACE-studien viste at kognitiv terapi ikke hadde effekt etter at dataene ble tvunget offentliggjort, og at ny forskning viser at ME-pasienter antagelig har en betennelse i hjernen, kom Vegard Bruun-Wyller igjen på banen, og antydet at professor Saugstad er inhabil fordi han er pårørende til en ME-syk. Inhabil fordi han er pårørende til en ME-syk? Bruun-Wyllers logikk tilsier dermed at alle kreftforskere i verden som har hatt et familiemedlem som har lidd av kreft, er inhabile. Bruun-Wyller har selv uttalt at alle som engasjerer seg i ME-sykdommen på en konstruktiv måte er veldig velkomne. Med konstruktiv måte menes tilsynelatende det å være enig med Bruun-Wyller selv. Konsekvensen av Bruun-Wyllers angrep på professor Saugstad ser vi når Trygderetten benyttet samme argumentasjon som grunnlag for avslag på en søknad om uføretrygd for en ME-syk. Da retten slo fast at artikkelen til Saugstad ikke kunne tillegges vekt, blant annet fordi han er pårørende til en ME-syk. Hva er sjansen for at Trygderetten ville sagt det samme om kreftforskere og habilitet? I innlegget i Aftenposten påpekte også Saugstad blant annet amerikanske helsemyndigheters biomedisinske konklusjoner om sykdommen, og at utmattelse, smerter og øresus åpenbart ikke er det samme som ME. Vegard Bruun-Wyller sammenlignet Saugstads poenger med å forfekte at solen går i bane rundt jorden. Bruun-Wyllers utspill fikk professor i rettsmedisin Torleif Ragnum til å i Aftenposten påpeke at Bruun-Wyller må være ganske desperat når han faller for slike argumenter. Ragnum kalte utsagnet til Bruun-Wyller et bunnmål av usaklighet på grensen til det injurierende, og at det er Bruun-Wyller som bryter med alle saklighetskrav. Som Saugstad selv har sagt det, biomedisinsk forskning har skutt fart, og mange funn er truende for den psykosomatiske posisjonen Bruun-Wyller har bygget sin akademiske karriere på. Med så mye egen prestisje på spill, er det bemerkelsesverdig og feilaktig hevde at andre er inhabile. Selv hevder Bruun-Wyller at han er den som har forsket mest på ME i Norge. Det er denne tilsynelatende kredibiliteten som er med på å skaffe millioner til hans egen forskning, som med Bruun-Wyllers studie på musikkterapi for ME-syke ungdom, publisert i 2020, som ifølge prosjektbeskrivelsen innebar musikklytting, improvisasjon, sangskriving og opplæring på instrument, med hjemmearbeid og personlige spillelister. Musikkterapi-studien er et kapittel i seg selv. Fra studieprotokollen fremkom det at man skulle forske på ME. I publikasjonen snakker man om utmattelse, som igjen er noe helt annet. Kun 14% av pasientene i behandlingsgruppen hadde ME etter strenge anerkjente diagnosekriterier. Under halvparten av de 91 pasientene som ble forespurt, valgte å delta, fordelt på en behandlingsgruppe og en kontrollgruppe. I tillegg trakk nesten 40% av pasientene i behandlingsgruppen seg underveis. Studien gir dermed ikke et representativt utvalg for ME. Videre var det i studieprotokollen ett definert hovedendepunkt, det objektive målet antall skritt. Da dette målet i studien viste en forverring av behandlingen, også i forhold til kontrollgruppen, valgte man heller å fokusere på 2 av over 20 sekundære endepunkter, som tilsynelatende ble lagt til underveis ettersom det ikke var nevnt i de originale målepunktene, recovery og PEM. Studien definerte recovery som subjektiv bedring av utmattelse, noe som er langt fra det samme. For dette målet så plukket bare forskerne enkelt og greit ut tallene for utmattelse, ekskluderte de pasientene som trakk seg underveis, og kalte dette recovery. Medregnet disse pasientene ville forskjellen mot kontrollgruppen vært minimal. Studien fant også en upresis måte å definere PEM på. Deltakerne ble spurt hvor ofte de opplevde økt utmattelse etter aktivitet. Når pasientene reduserte aktiviteten i løpet av studien, vist gjennom færre antall skritt, vil pasientene sannsynligvis også færre antall ganger oppleve økt utmattelse etter aktivitet. Forskjellen var også minimal mot kontrollgruppen. Forskerne lot også en pasient som hadde blitt frisk fortelle sin suksesshistorie til deltakerne med påfølgende etiske problemstillinger, da det kan gi placeboeffekter, spesielt ved subjektive spørreskjemaer. Forskerne understreket at målet ved dette var å påvirke pasientenes forståelse for behandlingen. Bruun-Wyller og medforskerne konkluderte utrolig nok med at behandlingen tenderte å vise positive effekter, og baserte seg dermed på svært tvilsomme endepunkt som ble lagt til underveis, og da man ignorerte pasienter som trakk seg, samt mente at et målpunkt PEM, som sannsynligvis ble redusert på grunn av at pasientene orket mindre, viste at pasientene ble bedre. At det absolutt viktigste målepunktet i enhver studie, hovedendepunktet, som i dette tilfellet var det objektive målet antall skritt, viste forverring, var tydeligvis ikke så viktig, og ble utelatt i forskernes definisjon av recovery. Til forskning.no prøvde Bruun-Wyller å bortforklare en forverring i aktivitetsnivå hos pasientene med at de lærte å hvile mer av behandlingen. Det sier seg selv at enhver studie forventes å forholde seg til sine egne fastslåtte endepunkter.
Dette er avgjørende for å unngå at forskerne plukker ut de endepunktene som gir best resultater. Møtt med kritikken av studiens feil og mangler, hevdet Bruun-Wyller seg utsatt for svertekampanje og aktivisme. Bruun-Wyller skrev samtidig at studien var en feasibility-studie, enkelt forklart en preliminær studie for å kun se etter tendenser, og at målet aldri var å si noe definitivt om effekten av behandlingen. Dette står i stor kontrast med studiens egne protokoller, som klart og tydelig slår fast at målet ved studien nettopp var å studere effekten av behandlingen på en rekke endepunkter, der man også ønsket å oppnå store effekter i det objektive hovedendepunktet. Det var heller aldri nevnt ett sted i studiens protokoller at det kun var en feasibility-studie. Som David Tuller, doktorat i folkehelse og senior fellow ved Berkeley University skrev, tydet tvert imot alt på at dette var en randomisert studie som kunne gi retningslinjer for klinisk behandling, men at forskerne skrev om historien etter at pasienter ikke ønsket å delta og resultatene tikket inn. Begge av Bruun-Wyller sine egne uttalelser i 2015 i forbindelse med en studie han ikke selv var involvert i, oppsummerer vel det hele ganske så fint. På det såkalte forhåndsdefinerte endepunktet, som altså det man bestemmer seg på forhånd, dette skal vi måle for å se på effekten, på det endepunktet var det ingen effekt. Så det er i alle andre sammenhenger ville det vært regnet som en negativ studie. Med alle andre sammenhenger mener Bruun-Wyller tilsynelatende alle sammenhenger han ikke selv er en del av. Surprise, surprise, så ble musikkterapistudien trukket og måtte republiseres, ettersom det originalt nettopp var en fullskala studie, og ikke en feasibility-studie som ble forsøkt fremstilt som. Så det var visst ingen svertekampanje likevel. British Medical Journal, der studien ble publisert, prøvde å bortforklare fadesen at studien feilaktig ble fremstilt som en feasibility-studie, som en editorial feil hos dem, og ikke skyldtes en feil hos forskerne. Vel, den originale studien hadde 2 peer reviewere. Den ene innrømmet å ha kun lest sammendraget. Den andre stilte nettopp spørsmål om dette var en feasibility-studie eller en fullskala studie. I likhet med Bruun-Wyller i Dagens Medisin understrekte forskerne også her at dette var en feasibility-studie. Det er surrealistisk at British Medical Journal fremstiller forskernes egne påstander som en intern feil, og det hele fremstår som et forsøk på å gjemme bort forskernes handlinger. Et inntrykk som bare forsterkes når British Medical Journal i brudd med sin egen policy har valgt å ikke publisere peer review-historien for den nye versjonen. I den nye versjonen, som presenteres som en helt ny studie, der man prøver å gjemme bort studiens problematiske historikk, kun nevnt med en fotnote helt til slutt, ble enda dårligere resultater presentert. Det objektive endepunktet antall skritt viste nå en enda større negativ absolutt effekt og relativ effekt mot kontrollgruppen. Faktisk var antall skritt i behandlingsgruppen nå bemerkelsesverdig nok redusert med 21% fra det som ble publisert i første versjon. Til forskjell fra den første versjonen, der man hevdet positive effekter, understrekte den nye versjonen at behandlingen ikke hadde noen signifikant effekt på hverken primære eller sekundære endepunkt. I utgangspunktet ønsker jeg all forskning på ME velkommen. Men når det er svært få forskningsmidler tilgjengelig for denne sykdommen, blir det feil at man prioriterer forskning på utdaterte og motbeviste teorier år etter år. Vega Bruun-Wyller er ikke å se på de store internasjonale biomedisinske forskningskonferansene om ME. Alt dette får meg til å tenke på hvordan datidens lærde, som feilaktig hevdet at solen gikk i bane rundt jorden, ikke engang ville titte i teleskopet til Galileo Galilei, fordi de var redde for hva de ville se. Lightning Process, eller ELPE, er som nevnt kurset der man skal tenke seg frisk. Kurset er basert på nevrolistisk programmering og ble skapt av Phil Parker, en tidligere healer og medisinsk klarsynt som trente opp andre i hvordan man skulle diagnostisere menneskers plager gjennom aura, tarot eller spådomskort, energibaner og spinning av pendler, i tillegg til å kommunisere med åndelige hjelpere. Alt dette er tilgjengelig via Phil Parker sin nå nedstengte gamle nettside, men som fortsatt kan ses via Wayback Machine. ELPE er varemerkebeskyttet og kan kun utføres av sertifiserte kursledere. Selve kurset tar 3 dager og koster rundt 17 000 kroner i Norge, der en royalty betales til grunnlegger Phil Parker. På kurset skal man bytte ut dårlige tanker med gode. Pasienten skal møte sine symptomer med å strekke hendene foran seg og si stopp. Prosessen kan illustreres slik og gjentas helt til sykdommen forsvinner. Man får beskjed om at det er opp til en selv å bli frisk, og sykdommen blir redusert til et spørsmål om viljestyrke. Pasientene lærer å si at man har ikke ME, man gjør ME. For ytterligere innblikk, se denne Facebook-posten som en pasient la ut der han forteller om prosessen og hva som står i det opphavsbeskyttede kursmateriellet. At kognitiv terapi kan gjøre stor skade hos ME-pasienter har vi allerede sett.
Mange pasienter ble også dårligere av LP-kurs. Dette har helsevesenet vært klar over lenge. I 2011 sendte Nasjonalt forskningssenter for alternativ medisin, NAFKAM, et varsel til Helsetilsynet og Helsedirektoratet. I 2012 rapporterte Norges ME-forening at 49% av pasientene som hadde forsøkt LP, opplevde forverring eller stor forverring, og 30% hadde ingen effekt. Altså 8 av 10 verre eller hadde ingen effekt. Rapporten viste også at LP er noe av det verste en ME-pasient kan gjøre. I 2014 sendte 35 ME-pasienter med negativ erfaring fra LP en bekymringsmelding til Helsedirektoratet og helseministeren. Og i 2015 rapporterte NAFKAM at det ikke finnes solid vitenskapelig dekning for å hevde at LP virker. I 2020 opprettholdt de sin vurdering om at kurset er forbundet med risiko. Phil Parker, healeren bak kurset, har i Storbritannia blitt pålagt å fjerne udokumenterte og villedende helsepåstander i markedsføringen av kurset, samt at kurset kunne behandle multiple sklerose, MS. Men ingen norske leger sender MS-pasienter på LP-kurs, noe som forteller mye om norske fagpersoners holdninger til ME, som bare forsterkes når Phil Parker selv har hevdet og promotert med at nesten 90% av ME-pasienter blir friske av kurset hans. Sent i 2020 ble det klart at britiske helsemyndigheter går inn for å spesifikt fraråde Lightning Process for ME-pasienter. Systemet rundt LP har sørget for at negative erfaringer ikke har kommet frem. Man blir intervjuet før kurset, og deltakerne har måttet akseptere at de ikke skal være kritiske til kursets innhold, eller diskutere det med omverdenen, for da kan den helbredende effekten forsvinne. Man blir fortalt at for å bli frisk må man fortelle seg selv og andre at man har blitt frisk, og ikke er syk lenger. Etter at pasientene så erklærer seg som friske, brukes dette som bevis og statistikk for å understøtte at metoden virker, og både helsevesenet og offentligheten blir villedet om effektene og skadevirkningene. Et konkret eksempel på dette kan vi lese i en artikkel i fagbladet Fysioterapi i privat praksis fra 2009, som omtalte en undersøkelse gjennomført av LP-instruktører. Instruktørene var også rettighetshaverne av kurs i Norge. 15 uker etter kursdeltagelse rapporterte ifølge undersøkelsen 97% av deltakerne bedre livskvalitet, og på en skala fra 0 til 10 gikk snittet fra 3 til 8 etter kurset, noe som er særskilt oppsiktsvekkende ettersom snittet i befolkningen ligger på 5,5. Funnet ble presentert for både Helse Sør-Øst og Helse- og omsorgsdepartementet. Også LP-kurset tar inn ulike pasienter som sliter med utmattelse. For noen av disse funker kurset, og det er veldig bra. Problemet er at pasienter som anses å ha ME og har effekt av kurset, i realiteten kan ha en helt annen lidelse. Dette utelukker ikke at også flere ME-pasienter har fått hjelp av LP, men dette er et mindretall av den som faktisk har sykdommen. Tvert imot er det mange som blir verre. Likevel fortsetter man å markedsføre kurset mot denne pasientgruppen. Det at noen har blitt friske av kurset fra muligens en helt annen sykdom, brukes som bevis for at ME-pasienter generelt kan bli det. For som en tidligere psykolog skrev i Dagens Medisin at fysioterapeuten hennes hadde sagt, når folk blir friske etter et 3-dagers LP-kurs, da må ME være psykisk. Mange er redde for å fortelle om sine negative erfaringer i frykt for negativ oppmerksomhet, og at det kan bli brukt mot dem av lege, NAV, barnevern osv., som tror på det falske premisset at tilfriskning avhenger av motivasjon. Flere har blitt for syke av kurset til å fortelle. Likevel er det mange som har tatt bladet fra sin munn. Bloggen melivet.com har formidlet en del av dem. Kristine forteller her at man fikk ikke stille spørsmål ved noe. Hun fikk kjeft da hun holdt på å besvime, og da hun spurte om å gå på toalettet fordi hun måtte kaste opp. For hun var negativ og ødela for de andre. Hun gjorde alt mot seg selv og skulle bare si stopp og slutte å kaste opp. Hun måtte skrive under på at hun ikke gjorde ME mer, og instruktøren presset henne til å rangere egne symptomer bedre enn de var. Kristine gjorde som hun ble bedt om og ignorerte egne symptomer. Det førte til at hun ble mye verre og sengeliggende. Hun følte på skam, for hun fikk beskjed om at det var hennes egen skyld hvis hun ikke ble frisk. Hun endte med å kollapse på gulvet. Hun ble så psykisk knekt at hun ville ta sitt eget liv. Kristine ble permanent verre. Lisbeth beskriver kurset som en religiøs seremoni, eller hjernevask. Etter kurset kollapset hun totalt og ble verre enn noen gang, langvarig skade. Maria beskriver hvordan hun ble svært mye dårligere av kurset og kollapset totalt. Hun måtte flytte hjem til foreldrene og slutte med jobb og studier. Torbjørg sier hun ble helt hjernevasket på kurset. Det var tross alt hun som hadde gjort ME. Hun gikk på en kraftig smell etter kurset, som endte i bruk av rullestol. Trude omtaler kurset som hjernevask, nesten sekterisk, og er enda en som ble verre enn noen gang etter kurset. Wenche ble også sykere av kurset. Dessverre ble en av deltakerne på kurset hun var på, livstruende syk. Som en annen alvorlig syk forteller, skulle hun ønske hun aldri var blitt utsatt for dette kurset da hun var 19 år, og at kurset har ødelagt for henne i lang tid. De fortalte henne også at LP kunne kurere kreft.
Pasienthistorier som dette viser hvorfor en psykolog har sammenlignet LP med vekkelsesmøter i kristne menigheter på 70-tallet som skulle helbrede homofili. Som hun skriver det store likheter i de suggerende teknikkene, medienes fremstillinger, dokumentasjonsmetodene og advarslene mot å høre på sine egne, og også i hvordan uetiske og udokumenterte metoder kan få fotfeste. Live Landmark personen som står bak LP i Norge, og tjent mange millioner på dette. Hun har tatt en svært aktiv rolle i offentligheten for å fremme sitt budskap, og snakker om hvordan hun friskmeldte seg fra ME etter noen timers deltakelse på LP-kurs. Kort tid etter hadde hun utdannet seg til LP-instruktør. Til fagbladet Fysioterapi i privat praksis uttalte Landmark at det handler om å få ME-pasientene ut av offerrollen, og de aller fleste kursdeltakerne blir helt friske av sykdommen i løpet av kurset. På tross av alle historiene som har kommet ut om hvordan LP-kurs har påført mange ME-pasienter skade, fortsetter Live Landmark å hevde det motsatte. Som her, hvor hun i 2018 på forskning.no hevdet at det kun noen få personer som ikke har effekt av kurset, og at disse personenes stress og skuffelse ikke må hindre flertallets mulighet til å bli bedre eller friske. Som ME-forsker, professor Olav Mella ved Haukeland universitetssykehus, uttalte til Dagbladet i 2017. Av pasienter som fyller kritiske kriterier for diagnosen ME, tror vi de aller fleste vil ha en biomedisinsk sykdom. For den som har andre varianter av utmattelse, kan derimot en psykologisk tilnærming være nyttig. Dette svært viktig. Pasienter med andre lidelser som gir utmattelse, kan ikke sette standarden for en ME-sykdom de ikke har. Det samme gjelder det mindretallet som faller innenfor en ME-diagnose, men som likevel kan tenke eller trene seg frisk. Og vet jeg nøyaktig hvordan disse diagnosekriteriene og behandlingene kommer til å se ut i fremtiden, og hvem som blir friske av hva? Nei. Det også mulig at det ulike faser, der ulike ting kan fungere på ulike tidspunkt. Men det viktig at det eksperter med erfaring som stiller diagnosen, da dagens kriterier ikke alltid vil være tilstrekkelig for en riktig ME-diagnose. For å få en ME-diagnose etter anerkjente diagnosekriterier, må man i dag utelukke psykisk sykdomsårsak. Det det dessverre mange leger som fortsatt ikke gjør. TV 2 hadde en artikkel der en fastlege advarte mot LP, og de alvorlige konsekvensene det kan ha. Og der han stilte spørsmål om hvordan myndighetene kan sitte og se på at dette skjer, og at det grov økonomisk utnyttelse av syke mennesker. Legen mente også at de som blir bedre av LP ikke har ME, men en annen form for utmattelse. På tross av at legen selv uttalte at han kjenner til konkrete eksempler på at pasienter har blitt verre, og det faktum at Live Landmark år etter år ble konfrontert med slike historier, fortalte Landmark at hun ikke kjente til noen som hadde blitt dårligere av LP. I stedet var Landmark tilsynelatende mer opptatt av å hevde at 10 av 12 av den som tok kurset hennes var helt tilbake i livet. I tillegg ser Landmark ut til å ha glemt at et barn før dette hadde prøvd å ta sitt eget liv etter LP-kurs. Faren fortalte at noe av det første de ble fortalt på kurset var at det var ens egen skyld dersom han ikke ble frisk. Gutten kollapset etter 2 uker. Han klarte ikke å bli frisk og fikk derfor skyldfølelse. Et par dager etter sønnens selvmordsforsøk ringte faren til kurslederen og fortalte hva som hadde skjedd. Han ba dem stoppe å tilby slike kurs til ME-syke, særlig barn og unge. Kurslederens svar var å tilby gutten et nytt kurs, gratis. I 2018 skrev Landmark om ME-pasienter at alle ikke rustet til å ta ansvar for egen helse. Samme år uttalte hun at noen av de som strever med LP skårer høyt på nevrotisisme. I boken sin sier hun om de som får tilbakefall etter LP-kurs at det litt som å gå på et slankekurs og la være å følge den fastsatte dietten. Da det mulig å føle seg mislykket. Dette å skylde på offre, og det diskrediterer pasienters negative erfaringer. Landmark angriper også vitenskapelig kritikk som aktivisme. I dette innlegget kalte hun pasienter for aktivister som kvesser sablene, og uttalte at det forekommer hets og sjikane med orkans styrke, og at leger og helsepersonell som ikke deler aktivistenes, altså pasientenes syn, blir hengt ut og trakassert. I et innlegg i Aftenposten sammenlignet hun de som går mot hennes syn, det være seg pasienter, leger, professorer eller verdensledende forskere, med internasjonale bevegelser med sannheter på nivå med sekteriske overbevisninger og vaksinemotstandere. Da Laila Dovøy, 1 år etter å ha avgått som stortingsrepresentant, kritiserte helsevesenet for å psykisk betinge tvangsinnlegge ME-syke, spurte Landmark hvordan hun våger å kalle det en tragedie når pasientene faktisk får hjelp. Hvem det som angriper hvem?
In a tragic medical first, a woman from the south has become the only patient in the world to have ME confirmed as her cause of death. For 7 years, Sophia Mirza, who was just 32, battled a crippling disease that many refused to even accept existed. Sophia was committed to a psychiatric hospital and her family claim this is what led to her death. Now they've been backed by a coroner. Creona Wilson clings to the death certificate of the daughter she lost to ME. It was a privilege to have known her, and an even greater privilege to have her as a daughter. She promised her daughter her life would not be lost in vain, and the fact it's now written in black and white means doctors can no longer dismiss this condition as a mental illness when it clearly can kill. She was so brave. So brave. Sophia was just 26 when she developed ME. 1 minute she was travelling the world, the next she was in agonising pain, unable to move. But instead of being treated by doctors, they locked her up in a psychiatric hospital, a move which her mother believes caused her death. When they examined her spinal cord, it showed there was clear evidence of disease, proving this is not a mental illness. 75% of the sensory cells in the spinal cord showed significant abnormality suggestive of an underlying neurological disorder, which is not known to be part of any known psychiatric condition. She deserved to be seen by a neurologist and managed by a multidisciplinary team rather than being left in a psychiatric hospital. People would be shocked at the thousands of people who got a similar story to Sophia. To try and stop this suffering, Creona is now campaigning for justice, and only when the doctors who sectioned her daughter are held accountable will she feel she has some justice for Sophia. It's actually hard to believe, but they physically broke down her front door and forcibly removed Sophia into a psychiatric hospital where she was never actually treated for the underlying condition. Now, the result of this inquest proves she was suffering from a chronic disease and not a mental illness, so hopefully someone will now sit up and listen. En gutt skrev I Aftenposten om hvordan barnevernet ble koblet inn fordi både han og broren hadde ME. Gutten hadde ikke vært på skolen på flere år, og moren ble beskyldt for å være overbeskyttende. Da twittret Live Landmark følgende: «Stakkars, stakkars lille gutt, hvor er foreldrene?» Dette på tross at gutten skrev I innlegget at han 10 år gammel hadde prøvd å hjelpe, blitt fortalt at det var hans egen skyld hvis han ikke ble frisk, og understreket at det har forekommet selvmord etter kurset. Hvem er det som angriper hvem? Året etter klandret Landmark mødrene for barnas sykdom, da hun I et innlegg skrev at ME-syke barn kan bli friske hvis foreldrene klarer å snu blikket fra barnas symptomer til egen frykt og fortvilelse. Som en tidligere psykolog skrev I Dagens Medisin gir dette assosiasjoner til stigmatiseringen som mødre til autistiske barn måtte tåle på 80-tallet. Da tenkte man at mødrene var kalde og ikke kunne gi barna sine varme. Lise Askvik, leder av Helsepartiet og kjent radiopersonlighet, skrev I en lang kommentar under kronikken til Landmark at det var ufattelig at Landmark tråkket slik på en pasientgruppe, og stilte spørsmål om hun ville hjelpe syke eller bare bli rik på sitt hjelpe. Landmark har inngående kunnskap om media og et nettverk I en bransje som gir kursgjennes gratisreklame og omfattende spalteplass. Hun er journalist, forfatter og foredragsholder, vært blogger for tidsskriftet for Den norske legeforening, samt skrevet over 40 kronikker om ME I blant annet Dagens Medisin, Dagbladet, Aftenposten, NRK og VG, der hun også tidligere ansatt journalist. Samtidig hun intervjuobjekt I ukespressen, en ivrig meningsytrer på hennes egen hjemmeside, Twitter, og på Facebook der hun når sine 4.500 venner, inkludert anerkjente redaktører og journalister, Norges helsedirektør og helseminister, lederen for Folkehelseinstituttet, stortingspresidenten, landets riksrevisor, andre nåværende og tidligere ministre, en rekke andre politikere, samt innflytelsesrike aktører innen helse, lov og orden, næringsliv, PR og kommunikasjon, kjente kulturpersoner og kongefamilie. Landmark har med dette skapt et bilde av å være ekspert på en så alvorlig biomedisinsk sykdom. I 2017 skrev hun at hun selv var blitt kontaktet for å være ekspertkommentator I en dokumentar om ME. Forskningen LP-gjengen viser til som bevis for at kurset funker, kan man si mye om. I Aftenposten I 2014 skrev Landmark at vi andre lar oss ikke forlede av antall tilhengere eller grad av overbevisning, men forholder oss til forskningsfunn.
Det første var en brukerundersøkelse fra 2008 for alle som tok kurset, uavhengig av lidelse. Landmark skrev i Dagens Medisin et halvt år senere at dataene i denne undersøkelsen ble innhentet av eksterne personer. Landmark sin egen presentasjon av undersøkelsen viser at det var hennes eget firma Aktiv Prosess som stod bak datainnsamlingen. Det samme firmaet som drev Lightning Process i Norge. På denne tiden var det 2 ansatte i firmaet, da Live Landmark selv var en av dem. Landmark viste også til en studie fra 2012. En studie som selv om den ble publisert i en britisk psykologijournal, 2 av forskerne var britiske og den siste norsk, og pasientene i studien var rekruttert i Storbritannia, ble slått opp av NRK som en Harvard-studie på Dagsrevyen. I dag publiseres en Harvard-studie som for første gang ser på effekten av å bruke terapi for å helbrede MS-syke. Koblingen til Harvard var at den norske forskeren hadde et postdoktorat der. Pasientene ble rekruttert i etterkant av at de hadde deltatt på LP-kurs gjennom en annonse på nett, der de ble valgt ut gjennom opportunistic sampling. Målet var ikke å si noe om effekt, men å over telefon høre erfaringene til pasientene. Landmark skrev i Dagens Medisin at 7 av de 9 ungdommene med diagnosen ME fortalte at de ble friske eller bedre i etterkant av LP-kurs. Altså, for å få diagnosen måtte pasientene kun ha vært utmattet over en viss tid, og i til sammen bare halvparten av denne tiden. Videre gir Landmark inntrykk av at dette var en studie som målte effekten av LP. Dette var en undersøkelse for pasienter som ville dele erfaringer om kurset. Der 7 av de 9 som meldte seg etter kurset, viste seg å rapportere effekt. Så da Dagsrevyen meldte at studien så på effekten av å bruke LP på ME-pasienter, var det akkurat det den ikke gjorde. Landmark twitteret til Erna Solberg om innslaget på Dagsrevyen, som også svarte. I et innlegg i Dagens Medisin marginaliserte Landmark igjen de som ikke hadde effekt, og uttalte at en ble verre fordi vedkommende var skuffet og lei. Hun nevnte merkelig nok ikke at de som ikke hadde effekt, reagerte både på at de ble pålagt all skyld for at de ikke ble bedre, og på kursets uærlighet. Den siste studien Landmark refererte til ble publisert i tidsskriftet Sykepleien, og var også en intervju- og spørreskjemarunde med pasienter som allerede hadde tatt LP, der målet også her kun var å få innsikt i deres erfaringer. Effekten av LP ble heller ikke vurdert denne gang, og pasientene ble blant annet rekruttert fra et nettforum. Studien fremhev også at noen av deltakerne var blitt betydelig verre og sengeliggende etter kurset. Etter dette har det kommet en ny større studie på ME og LP fra Storbritannia. En studie Landmark både på forhånd og i ettertid har kalt selveste gullstandarden av forskning. Så du kan jo bedømme selv om dette er gullstandarden av forskning. Hovedforfatteren Crawley ved Bristol University var den i Storbritannia som fra 2006 til 2016 fikk nest mest midler til å forske på ME. Også Crawley bruker taktikken med å hevde at objektiv vitenskapelig kritikk er trakassering, blant annet under dette foredraget i 2017, der hun hevdet at etterspørring av bakgrunnsdata, som avslørte den skandaløse PACE-studien, er onde taktikker, også utført av fake people. Og hun refererte videre til ME-syke barn som fattige kriminelle rusmisbrukere. Det skulle vise seg at heller ikke Crawley sin studie på LP, den såkalte SMILE-studien, fulgte regelboken. For i likhet med PACE-studien endret hun kriteriene underveis og oppnådde dermed bedre resultater. For med det originale hovedendepunktet, det objektive målet barnas skoledeltagelse etter 6 måneder, ville ikke studien oppnådd ønsket effekt. Etter å ha sett dataene på en stor andel av pasientene, byttet hun om slik at det subjektive endepunktet selvrapportert fysisk form, vips, ble det nye hovedendepunktet. På godt norsk var dette triksing med tall. Alt dette ble pent forbigått da studien ble publisert, og først etter massiv kritikk bortforklarte forskerne dette i en senere rettelse av studien med at elever som økte fra ett studienivå til et annet, som i Norge kan sammenlignes med å gå fra ungdoms til videregående skole, gjorde at skoledeltagelse likevel ikke var et bra mål. Et premiss som han åpenbart var fullstendig klar over før studien startet, og lett kunne kommet rundt. Legg til at Crawley brukte vide diagnosekriterier slik at det er umulig å si hvor mange av deltakerne som faktisk hadde ME. De sykeste pasientene ble utelatt fra studien, og under en tredjedel av pasientene som var kvalifisert valgte å bli med. Det er kun 13% av de kvalifiserte endte opp med å fullføre LP-kurset. Med andre ord var ikke pasientgrunnlaget representativt for ME. I 2019 ble studien tillagt en 3000 ords rettelse som erkjente seriøse feil og mangler. Senere samme år sendte over 70 forskere, professorer, leger osv. verden rundt, blant annet fra Columbia, Stanford, Harvard, Melbourne, Oxford, Wellington og Berkeley University, et brev til redaktøren av journalen der studien ble publisert,
hvor de uttrykte forferdelse over studiens etiske og metodologiske blundere. Professor Edsel Ernst, med over 1000 fagfellevurderte publikasjoner, som har blitt ranket som nummer 1 i arbeidet med å kartlegge objektive bevis for alternativ medisin, i tillegg til å være grunnlegger og tidligere editor-in-chief for 3 medisinske journaler, kalte LP rent kvakksalveri, og sammenlignet studien med det å gi barn iskrem, ettersom den blant annet ikke kontrollerte for placeboeffekt. Gullstandarden i forskning der altså. Gullstandard. Studien har åpenbart ingen troverdighet når britiske helsemyndigheter, landet der studien ble utført, nå spesifikt går inn for å fraråde Lightning Process for ME-pasienter. Deres gjennomgang fant for øvrig at funnene i studien hadde lav til veldig lav kvalitet, grunnet risiko for bias. Skulle du ønske å lese mer om denne studien, legger jeg ved en lenke i beskrivelsen. Det er denne studien Live Landmark refererte til da hun på nrk.no i 2020 skrev at LP-kurset hennes er trygt. Var det også trygt for alle de som vi har sett har blitt verre av kurset? Hva med denne pasienten som ble guidet inn på kurset av NAV og endte opp som sengeliggende? En terapeut med tilleggsutdanning innen kognitiv terapi skriver om hvordan han sliter med skyldfølelse etter å ha sendt barnet sitt på LP-kurs. Noe han i ettertid ser på som et overgrep. Han bevitnet selv kurset som foresatt. LP-forskeren Crawley har også skrytt av sin rolle i en kampanje for å sverte pasienter, pårørende, støttespillere og andre forskere som har kommet med vitenskapelig kritikk av forskningen. Dette ved hjelp av organisasjonen SMC, som sammen med forskerne prøvde å hindre offentliggjøringen av dataene i den skandaløse PACE-studien. Man skulle bruke pressen til å få befolkningen på sin side ved å skape et bilde av at pasienter trakasserte og truet dem, og dermed diskreditere de som avslørte forskningsmetodene deres. Denne svertekampanjen ble også nevnt i kjennelsen der dommerne vedtok å offentliggjøre PACE-dataene. Her er noen av de mange medieoppslagene som er resultatet av en slik taktikk. Da det høsten 2020 ble klart at britiske helsemyndigheter gikk inn for å fraråde kognitiv terapi og gradvis trening som behandling, kom svertekampanjeorganisasjonen SMC igjen på banen, og sendte ut en pressemelding med uttalelser fra noen kjente personer fra PACE-skandalen, nemlig Peter White, Michael Sharp, Trudy Shoulder og ikke minst Simon Wesley, som inntil nylig også var styremedlem i organisasjonen. I et innlegg i 2014 på nrk.no skrev Live Landmark om Helsedirektoratets nye råd som nå anbefalte at man skulle skjerme de syke stemmepasientene at feilaktige råd kan faktisk ha bivirkninger, og rådene som gis må i hvert fall forhindre ytterligere skade. Er det bare jeg som forstår ironien? I innlegget skrev Landmark at hun kontaktet Helsedirektoratet, Kunnskapssenteret og Helse- og omsorgsdepartementet for å få rådene vurdert på nytt. Hun kontaktet også alle de 8 legene som var medlem i Helsedirektoratets fagråd. Her får vi et innblikk i hvordan lobbylivet jobber i kulissene, når hun som hun skriver på sin egen hjemmeside driver aktivt påvirkningsarbeid overfor helsevesenet og offentlige myndigheter. LP har i lang tid vært et norsk fenomen utenfor Storbritannia, men også et norsk fenomen i Storbritannia. Dagens Medisin skrev tilbake i 2009 at frem til da var 40% av alle deltakerne på LP-kurs i Storbritannia nordmenn. Ytterligere statistikk ble gitt fra gruppen bak LP til avisen Dag og Tid i 2012. Da hadde 57 nordmenn tatt kurs for å bli LP-instruktører. I hele Europa utenfor Storbritannia og Norge var det bare 6 andre instruktører på dette tidspunktet. I Sverige og USA var det bare 1 instruktør i hvert land. Begge 2 var norske. I 2009 skrev Dagens Medisin at nordmenn hadde brukt 35 millioner kroner på LP-kurs bare de 2 siste årene. I 2012 estimerte Dag og Tid beløpet til å være rundt 75 millioner kroner de siste 5 årene. Samme år kunne vi lese i Finansavisen at Landmark selv hadde tjent rundt 10 millioner kroner på kurset. I 2009 ble Landmark spurt om den høye kursavgiften. Landmark forklarte da at deltakerne har en sterk motivasjonsfaktor for å betale, fordi motivasjon er en vesentlig del av treningsopplegget. Noen år senere utdypet hun dette til Dag og Tid og uttalte at egenbetaling sier noe om motivasjonen. Hvis du har kjøpt en dyr mobil, er du mer opptatt av å passe på den. Med andre ord, motivasjon må til for å bli frisk, og høy pris gir motivasjon. På spørsmål fra Dagens Medisin om hvor mye de betaler til bakmannen Phil Parker, svarte hun at dette er en forretningshemmelighet. Det som ikke er en hemmelighet, er kostnaden forbundet med det å utdanne seg som LP-instruktør. På Phil Parker sin hjemmeside står det at man må gjennom 3 kurs som totalt koster mer enn 100 000 norske kroner. Videre kan man lese på kurset sitt hjemmeside at instruktører kan oppnå det de kaller advanced status, som blant annet krever at instruktørene holder et visst antall kurs for nok kursdeltagere hvert år.
Sammen med den høye kostnaden for å bli instruktør gir dette insentiver for å skaffe mest mulig kursdeltagere. Som forfatter av boken De bortgjemte, Jørgen Gjelstad, påpekte til Dag og Tid, har flere av de som har stilt opp som friske etter LP-kurs i media, blitt syke igjen senere. Men dette blir ikke fulgt opp. Og av de mange medieoppslagene er en hovedårsak til LPs popularitet i Norge, samt Landmarks nettverksbygging. Landmark ønsket ikke å kommentere hvilken rolle hun selv har spilt for denne populariteten. Men meningsfelle Vegard Brun-Wyller var derimot mer klar i sin sak, da han uttalte at LP har hatt sterke talspersoner i Norge, særlig Live Landmark, og at det nok har betydd mye. Ved å hevde at LP ikke er en behandling, selv om det er dette inntrykk som gis for å tiltrekke seg nye pasienter, men i stedet kaller kurset mental trening, som eksempelvis her i Aftenposten, ønsket man tilsynelatende å ikke kategoriseres som en behandling med de ansvarsforholdene det medfører. Når det passer, fremstilles kurset som trening, i neste øyeblikk behandling. Som når Landmark skriver på nrk.no at hun har klinisk erfaring med pasientgruppen. Antyder i psykologitidsskriftet at kurset hennes har terapeutisk effekt, eller hva med foredrag hun skulle holde der LP ble promotert som behandling mot ME. Den såkalte Harvard-studien omtalte ME som behandling. Det samme gjorde den andre studien LP-gjengen liker å referere til. Og det gjør også LP-forkjemper Vegard Brun-Wyller. Det er liten tvil om at LP gir inntrykket av å være en behandling når LP-kursprogram inneholder uttalelser som det er mange som har vært fullstendig bundet til sengen, som oppnår nesten umiddelbar rekonvalesens, og noen blir fort friske mens andre bruker noen uker eller måneder. Det samme inntrykket gis også når Landmark uttaler i media at de aller fleste blir helt friske i løpet av kurset, eller kommer helt tilbake i livet. I juli 2017 oppdaterte Forbrukertilsynet retningslinjene for markedsføring av alternativ behandling. I de nye retningslinjene stod det blant annet at uttalelser fra fornøyde kunder, brukerundersøkelser og lignende ikke kan benyttes i markedsføringen. I samme tidsrom forsvant historiene som var lagt ut på Landmark sine sider om pasienter som hadde blitt friske ved hjelp av LP. Norsk forbund for LP-instruktører hyret advokat for at de ikke skulle anses som alternativ behandling, og dermed fortsatt kunne markedsføre seg. Lobbylivet var selv i personlig kontakt med Helsedirektoratet for å påvirke vurderingen. Helsedirektoratet, Forbrukertilsynet og NAFCAM konkluderte alle med at LP-instruktører nettopp er å regne som alternative behandlere. Så var slettingen av pasienthistoriene spikeren i kista for slik markedsføring? Vel. Kun en halv måned senere ble Facebook-siden til pasientforeningen Recovery Norge opprettet. Recovery Norge er en pasientorganisasjon for tidligere pasienter under ledelse av en lege. En pasientorganisasjon unngår regelverket for alternativ behandling og gir mulighet til både lobbyvirksomhet og å promotere LP. Kort tid etter at Recovery Norge ble etablert, dukket historier om pasienter som hadde blitt friske opp på organisasjonens sider. Denne manøveren er uangripelig, for som Forbrukertilsynet svarer konkret om Recovery Norge, en ytring fra en pasientorganisasjon regnes ikke som markedsføring for noen alternativ behandling. Henrik Vogt er legen som leder Recovery Norge. Han er selvutnevnt medielege, og som tidligere journalist er han fortsatt hyppig publisert hos blant annet sin tidligere arbeidsgiver Aftenposten. Dette er bare fra 2020. Vogt mener at de som ser på ME som en alvorlig sykdom man ikke kan gjøre noe med, baserer seg på ubegrunnede teorier, og sier selv han setter sin prestisje på spill gjennom dette. Så det er sagt. Alle er enige om at noen kan bli friske. Nyansen er at dette ikke kan brukes som bevis for at det gjelder det store flertallet. Og ta ikke mitt ord for det. Nasjonale helsemyndigheter en etter en slår nettopp fast at det ikke finnes en kur mot ME. Eksempels her fra Storbritannia. I en diskusjon på Twitter slår Henrik Vogt fast at det ikke finnes noe bevis for at ME er som en HIV-lignende sykdom. Vel, HIV-forsker og nå leder av et stort forskningsprosjekt på ME finansiert av amerikanske helsemyndigheter, professor Derya Onutvas med over 100 publikasjoner, påpeker det motsatte. Som han forklarer til Medscape, er feilene i immundataene han ser hos ME-pasienter det du normalt ser hos nettopp HIV-pasienter. Som Onutmas selv forteller, er problemet for mange HIV-pasienter ikke viruset i seg selv. Det er inflammasjonen som henger igjen fra da viruset var aktivt som skaper problemer. Også dette er veldig gjenkjennelig hos ME-pasienter. Et virus som en initiell trigger, ettersom opp mot 80% av ME-pasienter får sykdommen etter en infeksjon, og inflammasjonen dette fører til. Likevel, ME skiller seg fra HIV på ulike områder, spesielt livskvalitet. Professor Mark Loveless, leder for AIDS- og ME-klinikken ved Oregon Health Sciences University, lar det være liten tvil
når han uttaler at ME-pasienter har det som AIDS-pasienter 2 måneder før døden. Bare at det er never ending. Det samme forklarer dr. Nancy Klimas, forsker og HIV, AIDS og ME-lege. Hun har også uttalt at hun heller ville hatt HIV enn ME, ettersom HIV-pasientene for det meste er ved god helse takket være 10 år med enorme forskningsmidler. En HIV-pasient som senere ble ME-syk forklarer at 99% av menneskene med HIV er friskere og har bedre livskvalitet enn 99% av menneskene med ME. Som HIV-pasient var han en triatlet, med ME klarer han ikke å gå sakte i 10 minutter. Det samme bildet tegnes av en HIV-pasient som i denne Huffington Post-artikkelen beskriver hvordan han tar seg av sin ME-syke partner. Jeg kan fortelle deg uten å nøle at ME er mye verre enn HIV. Sommeren 2019 kom et potensielt gjennombrudd i ME-forskningen. Den første blodprøven for å diagnostisere sykdommen var muligens funnet ved Stanford University. Testen viser enkelt forklart at pasientenes celler mangler energi. Av 20 pasienter og 20 friske kontroller klarte testen å skille alle de 40 prøvene riktig. Dette ble senere bekreftet med nye 20 pasienter og 20 friske. Henrik Vogt slo umiddelbart fast at testen ikke kan skille mellom ME og andre tilstander. Han twitteret flere ganger om dette for å diskreditere de nye resultatene. Vogt, som har uttalt at også lederen av forskningsteamet bak denne testen, en av verdens fremste genforskere og mannen som har vært listet som en av vår tids største oppfinnere sammen med Elon Musk og Jeff Bezos, er en aktivist. Tiden vil vise om testen er spesifikk for ME eller ikke. Det er det enda ingen som vet. Hverken jeg eller verdens ledende forskere. Og det gjør definitivt ikke Henrik Vogt. Vogt har også uttalt at det ikke eksisterer et skille mellom ME-pasienter og utmattelsespasienter, og at det heller ikke finnes noe verktøy for å skille de to pasientgruppene. At det er kvasivitenskap. Det er jo en interessant påstand. Med anerkjente internasjonale kriterier har rundt 0,5 til 0,8% av befolkningen ME. Med vide kriterier som kun krever utmattelse, øker dette tallet til opp mot 5%. Legg til den norske studien som viste at kun 13% av utmattelsespasientene viste seg å ha ME. Videre har det de siste årene blitt funnet mange potensielle biomarkører for sykdommen. Her er 7 ulike som foreløpig gir mellom 90 til 100% nøyaktighet i å diagnostisere ME-pasienter. Med den siste testen har forskerne nå også sammenlignet ME-pasienter med friske og multiple sklerose MS-pasienter, altså andre syke. Og dette viser nettopp en klar forskjell. For det er jo veldig viktig å klare å skille ut den gruppen som har ME fra andre utmattelsestilstander, som kanskje er 10 ganger flere. Og det er utmattelse et vanlig symptom i befolkningen, og det er ikke det samme som ME. I 2018 var det en forferdelig historie i Sverige der et foreldrepar valgte å først avslutte livene til sine barn, og deretter sine egne liv på grunn av barnas sykdom. De så ingen fremtid. Henrik Vogt valgte i den forbindelse å skylde på ME-pasienter og forskere som fronter at sykdommen er biomedisinsk. At det er delvis deres feil at disse barna har mistet livet, ved å ta fra dem håp, før han slo fast at barna kunne blitt friske. Å anklage pasienter og noen av verdens fremste forskere for å være medansvarlig i drap, det er ikke greit. Henrik Vogt anklager dermed indirekte flere Nobelprisvinnere og National Academy of Science-medlemmer, og hundrevis av forskere, leger osv. som er tilknyttet forskning på sykdommen. Vogt, som for øvrig er tilknyttet Senter for medisinsk etikk ved Universitetet i Oslo. 2 som likte Vogt sin tweet var Live Landmark og forsker i PACE-studien Michael Sharp. Landmark valgte også å retweete. Et år senere trakk Landmark frem denne tragiske hendelsen i Sverige gjennom innlegget «Når legen gjør deg syk» i Dagbladet, der hun for øvrig unnlot å fortelle om sine interessekonflikter og signerte innlegget som lederutvikler. Dette ble for mye for selv Dagbladet, som valgte å slette hele innlegget. Politisk redaktør i Dagbladet forklarte avgjørelsen med at Landmarks henvisning til dødsfall i Sverige gikk for langt, og at det var vanskelig å gi dekning for sammenhengen Landmark trakk mellom denne tragiske saken og kognitiv behandling av ME. I desember 2019 rykket advokat og trygderettsekspert Olav Lægreid ut mot nettsiden helsenorge.no, et offentlig nettsted som skal kvalitetssikre informasjon om helse, sykdom og rettigheter. Innholdet til siden om ME ble levert av Helsedirektoratet, og Lægreid reagerte på at denne nettsiden lenket til Recovery Norge, som han understrekte promoterer LP, noe han sammenlignet med magi, sjamanisme og kvakksalveri. Og han foreslo at Helse-Norge dermed kunne bytte navn til Hekse-Norge. Henrik Vogt uttalte i den forbindelse at Recovery Norge ikke fremmer LP, men at de får frem historier. Så med andre ord promoterer Vogt ifølge seg selv ikke LP, når han for eksempel i 2018 under et innlegg av Live Landmark om ME og LP på forskning.no
lenket til pasienthistorier på Recovery Norges egne Facebook-sider, og skrev at mange har blitt friske av nettopp LP. Til ABC Nyheter påstod han også at det er en bevegelse som ikke ønsker at historier om tilfriskning fra kognitive teknikker skal komme frem, fordi det ikke passer deres narrativ, og at forskningen Recovery Norge ønsker motarbeides intenst av etablerte pasientforeninger som kun vil ha biomedisinsk forskning. Igjen er dette velkjent tåkelegging, da Helsedirektoratet valgte å vektlegge strengere diagnoskriterier som blant annet skulle utelukke psykiske årsaker til ME, hevdet Vogts meningsfelle og lege Mats Reimer i Dagens Medisin at dette skyldes lobbyvirksomhet fra pasienter som for alt i verden ikke vil ha ME tilknyttet psykiske årsaker. Både Live Landmark i dette innlegget i Dagbladet og Brun Wyller i dette innlegget i Aftenposten beskylder motparten for en ideologisk kamp. Til Dagbladet Magasinet i mai 2020 uttalte Henrik Vogt at det handler om at psykisk sykdom i manges øyne er en andreklasses sykdom, og at stigma mot psykisk uhelse ligger og koker under overflaten. Har det slått dere at grunnen til at pasienter og pårørende vil at sykdommen skal ses som biomedisinsk, heller handler om et ønske om å bli frisk enn ideologi? Og at pasientene selv gjerne skulle ønske at sykdommen kunne kureres med tanker, ettersom det ville betydd at de kunne blitt friske? Når over en tredjedel av pasientene oppgir og har prøvd kognitiv terapi eller gradvis trening, så viser det at disse pasientene nettopp er villige til å prøve alt for å bli friske, og at det derfor ikke finnes noen ideologi. Det er en jævlig dårlig bortforklaring for at svært mange blir verre av denne type behandling, der også forskning viser at det ikke er effektivt. Selv mange psykologer er kritiske til psykologiseringen av ME, og studiene som har blitt gjennomført. Etter at britiske myndigheter gikk inn for å trekke rådene om kognitiv terapi og gradvis trening for å behandle ME, kalte psykolog professor Brian Hughes det hele en fullstendig avvisning av psykologiske behandlinger for ME, og understreket signalverdien ved at dette kom fra et myndighetsorgan som baserte seg på en grundig empirisk gjennomgang av bevis. Han uttalte også at den offentlige skammen dette medførte for psykologiforkjemperne ikke bare var på høy tide, men også fullstendig fortjent. Kognitive tilnærminger fremkommer i mange varianter og trenger ikke påføre skade. Eksempelvis kan samtale med psykolog for å lære å leve med en endret livssituasjon og isolasjon være til hjelp for flere ME-pasienter. Det er i tillegg viktig å understreke at flere av pasientene som har blitt friske av kognitive teknikker også har vært svært dårlige. Og at selv om deres symptomer er fysiske og konkrete, så trenger ikke løsningen ligge i det biomedisinske. Heller ikke deres tilstand er på noen som helst måte noe de bare finner på, og de må ikke bare ta seg sammen. Jeg ønsker dem alt det beste. Dette handler ikke om å ta noe fra historiene til de som har hatt glede av kognitiv terapi. For dette er ikke en kamp mellom ulike pasienter. Det er helt feil hvis mennesker som kan bli fine av psykologiske tilnærminger, unngår å få slik behandling. Dette er en viktig nyanse og som står i kontrast til den så ofte svart-hvitt-fokuseringen til pådriverne bak en bred tilnærming til utmattelse og definisjonen av ME, som gjør at mennesker med ulike tilstander blandes sammen, og dermed aktivt motarbeider progresjonen med å utvikle pålitelige biomedisinske tester som skiller ulike pasientgrupper fra hverandre, og dermed i neste omgang behandling og medisiner. Noe som ville vært til stor hjelp for alle. Det ville vært en vinn-vinn. Så hvorfor sette mennesker som trenger ulike løsninger opp mot hverandre? Hvorfor gjøre helse og sykdom til en evig kamp om hvem som er offre? Hvorfor skape unødvendig fiendskap, sinne og frustrasjon når alle burde være ute etter det samme? Å hjelpe andre mennesker, eller å få bedre helse for seg selv og sine. Så kanskje ME-pasienter, som basert på vitenskapen fortvilt etterspør biomedisinsk hjelp, og advarer mot psykologisk basert feilbehandling, skal få slippe å år etter år bli møtt med budskapet om at de stjeler håp og skremmer andre pasienter. Eller som tilhenger av psykologisk behandling for ME-pasienter, kommuneoverlege Elisabeth Svendsen hevder at ME-pasienter ikke ønsker at andre skal bli friske, fordi de da faller fra menigheten. Svendsen er for øvrig varamedlem i Rådet for norsk legeetikk.